Alex. Vi roper hei, hvor det en topp? Har vært på XXL og har gått amok. Overpris av sko som alt for trang. Men hva gjør ikke jeg for likes på Instagram? Jeg dukket opp i feeden din lenger, så jeg blokka meg på utstyr som jeg virkelig ikke trenger. Og vi har gått så langt at jeg har sjokk, men det tider vil det her, det skal bli rått. Vi roper hei fra toppen av Norge, ser ut over landet, glemmer bort sorgen når vi roper hei fra toppen av Norge. Vifter med flagget, lukker frem formen, for det lukta opp og her den gjør meg sinnssyk. Og det Insta-bildet her, det skal bli rådyrt. Vi roper hei fra toppen av Norge, ser ut over landet, glemmer bort sorgen. Vi roper skål på toppen av et fjell, tenk her har vi kommet opp helt av oss selv. Og vi er så stolt, men ingen har nok tenkt på hvordan vi skal klare å komme oss hjem. Jeg dukket opp i feeden din lenger, så jeg blokka meg på utstyr som jeg virkelig ikke trenger. Og vi har gått så langt at jeg har sjokk, men det tider vil det her, det skal bli rått. Vi roper hei fra toppen av Norge, ser ut over landet, glemmer bort sorgen når vi roper hei fra toppen av Norge. Vifter med flagget, lukker frem formen, for det lukter opp og her den gjør meg sinnssyk. Og det er